Nei, men hei sann, du. Velkommen til finalen i Mathias spiller Star Wars The Clone Wars Republic Heroes. Eller jeg tror i hvert fall at det er finalen. Very clever, Jedi. Jeg tror ikke du har hørt det sakte nok. Får vi si det sånn. Oi! Yes! You're not gonna get away this time, Tin Can! It's over, Teska. Over? Why, it's only just begun. Commandant primary weapon hub lockdown in 3, 2, 1. I've got a bad feeling about this. Trust me, Jedi. Tell the flare. Aha. Den. Vi skal nok ta deg. You're soon dead, my friend. Or enemy. Ok. Han er på rød. Final ignition sequence initiated. Ah, dette betyr at vi begynner nærme slutten. I suppose this is all part of your plan too. Actually, Snips. Dette var nytt. For den. What? Who's that? It's Cad Bane! Sam, are you on? His own. Yeah. No one messes this with Cad Bane. Alone, gunman. As futile as your attempts to stop the inevitable. My Padawan is right. You talk too much. Okay, where are then? That are then, Lydian. How did you think you could ever defeat me? Right. Nei, seriøst? This is not going to be a fair fight. Selvfølgelig ikke. Det kan ikke være fair. Hvorfor kan jeg ikke hoppe på noen av de der? Ok, dette her er vanskelig. Nei! Jeg klarer det, så trykker jeg på feil knapp. Ok.
Endelig. Final ignition sequence complete. Endelig. Master? Attention! Firing sequence initiated. Maximum weapon charge in 2 minutes and counting. All units evacuate immediately. I hope the Senator and Obi-Wan got out okay. Well, they had a head start. I'm more concerned about us. Okay. Okie dokie. Da vi vender ferdig med det. Ja, siden dette er det siste episode, så synes jeg vi også skal gjøre neste bane. Siden neste bane er siste. Ja, siste boss er ikke siste bane. Vi trenger med en egen rømningsbane. It's been an honor to be your Padawan, Master Skywalker. Padme! You were supposed to be on the Twilight. So were you. Stay sharp. Our ride's here. If we don't make it out of here because of you, I'm putting you on report, Sergeant. Wait, it's not my fault. Hey, you're not authorized. Catch me if you can, Sky Guy. Not everything has to be a competition, you know. That's because you're losing. Come on, Snips. Why won't this thing go? Ok, her trenger vi ikke å bry oss noe særlig om å bruke noen skytevåpen. Her kan vi bare fly gjennom. Look out! Ok, kanskje lite grann det. Da. Denne banen her er ikke sånn som jeg husker den. Precis. Litt vanskeligere. Aha! Artifacts! Hurry up, Sky Guy! These things were never made for two. Whoa, whoa, whoa! Nei, de var aldri laget for to, det er sant. We're almost... Men vi er på vei. Vi er på vei! Kom igjen. I think I can see the twilight. Der er den. Ashoka vant, Therese. I thought maybe you'd left us behind. General Kenobi suggested we hold on as long as possible, sir. I'm simply aware of my former Padawan's reliance on last-minute escapes. Punch it, R2! Well done, uh-huh. Anakin. Tell me, how did you manage to sabotage the weapon? Do you mean, what did I do personally to sabotage it, or... Anakin? Sorry, Master Kenobi. That was me. Oh? Anakin directed me to a power regulator, and I just pressed every button I could find. We were kind of busy with Colteska. And I suppose this was all part of your plan, Anakin? But of course, Master. Yeah, a Skywalker plan. Yeah. Ja, det gikk egentlig ganske så treigt. Jeg tror det har noe med PC-en min. Oi. Jeg tror det der han med PC-en min at det gikk så treigt. Seconds to zero. Det tok bare ett minutt. Men jeg har fortsatt bitt litt grann tidlig enn å spille. Se, rulledekst. Ja. Dette betyr at vi er for det mest ferdig med dette spillet. Og jeg vil si en ting. Jeg er glad for at jeg kunne få spilt dette her spillet for dere. For det er et av mine favorittspill fra barndommen for det meste.
Og det har vært veldig gøy å spille her om man får se det på YouTube. Nå lurer jeg sikkert på hva som kommer til å komme etter denne her. Vel? Jeg har jo blant annet fått en Pokémon snart da. Det blir jo det som blir med video nummer 400. Men når jeg snakker nå, så kan det hende at det er allerede kommet. Og så har jeg planer, siden jeg planer om noe annet også. Siden jeg tror så har litt problemer med å lage den der Teenage Mutant Ninja Turtles-serien. Så skal jeg også ha en To the Moon-serie. Siden jeg endelig har funnet en sånn der annet fit-utstyr som kan være kompatibelt med dette her, liksom. Så endelig kan jeg få filma. Ja, det er liksom. Så skal det bli gøy. Jeg har tenkt å ta og filme det rett etter at vi er ferdig med rulleteksten her og sånn. Men det kommer ikke i denne videoen. Det blir en annen video. Og vi skal vente til etter rulleteksten, fordi jeg vet at det er noe ekstra etter rulleteksten. Hvertfall når jeg spiller, så er det hvertfall noe ekstra, og det er noe ekstra. Det vet jeg godt, så vi må bare vente og se. Og der har vi det. Da har vi spilt igjen hele spillet. Så, takk for at du så på. Hvis du har sett hele serien. Takk for at du har sett hele serien. Eller takk for at du bare har sett på denne filmen. Hvis du bare har gjort det. Eller hvis du så på første punktet. Eller, ja, samme det. Men, en ting som jeg anbefaler deg å gjøre. Før vi avslutter. Se Star Wars og Clone Wars TV-serien. Jeg kan anbefale deg sterkt å gjøre det. Det synes jeg er det. Oi. Sorry. Det var ikke meningen. Da var jeg litt tullet med mikrofonen. Men det er det spillet er basert på. Men dette er jo på en måte en historie som går imellom sesong 1 og 2. Så jeg anbefaler dere å se, ikke nødvendigvis hele serien, men i hvert fall prøve å se serien. Start med sesong 1, hvis dere har trøbbel med å komme inn i det, så kanskje hopp over til sesong, hopp videre til sesong 3, for da begynner hele greia å bli mye, mye bedre. Og jeg tror det kan få litt bedre opplevelse, kanskje. Det er en veldig bra serie. Dere
burde ta en titt på det. Og så også ta en titt på filmen. Men med sammen nå, fordi den er også veldig fin, synes jeg. Men nå har jeg pratet nok, så jeg sier takk for nå, ha det bra. Takk for det du ser på. Og prøv med på neste serie, et eller annet type ting. Så, takk for nå, ha det bra, takk for det du ser på. Og prøv med på neste episode. Nei, ikke neste episode, men neste serie eller noe. Inntil da. Ha det bra.